som husker fra gamle dager på TV Norge, Hans Bauge, som da satt og bare skrek sammen med Per Ståle Lønning og Tor Erling Staff, og senere så var han også med i XL en periode, og han heter Hans Bauge, og du er gjest nå. Hei, Hans Bauge. Åh, hold kjeft, Espen Thoresen. Ja, nå bor jeg jo i verdens peneste by, da, med alle de vakreste jentene. Jaha. Ja. Så jeg trodde du hadde flyttet ut av Oslo, ja. Ja, det stemmer. Jeg har ikke nevnt Oslo med et ord. Det er Bergen dette dreier seg om. Peneste, ja. Nei. Å, jo da. Okay, ja, det er fremtidig hovedstaden i Norge. Det er drit å dra. Jeg har holdt kjeft med deg. Nei, men altså, du har begynt å... Hva er det du gjør for med Bergen, Bauge? Jo, jeg driver med to ting. Som etterforsker, og jeg kjører drosje. Du har begynt å kjøre drosje igjen? Ja, da jeg har gjort det her. Jaha. Det vil si, jeg fikk en ubegrunnt avsked, men den drosjeeren der har ikke fått det siste. Han har ikke sagt det siste ordet om den saken der. Nei, så du kjører sak på han, eller? Ja, det gjør man, vet du. Hvordan går det med Bærum kommune? For dem saksøkte du også. Ja, du bodde i Bærum. Ja, jeg kom ikke fullt så langt da, men de var ikke gode å ha med å gjøre. Dessuten politiet i Asker og Bærum, de sendte jo politieskortet til Solhøgda da jeg reiste for 2 år siden. Jaha. Ja da. Så du ble mer eller mindre deportert fra Bærum da? Ja, jeg gjorde det. Og nå må en tur røstover da, sånn pliktmessig tur som det heter. Ja. Så søker jeg om visum. Ja, ok. Men, altså, ja. Jeg har alltid med å passe. Hvor mange saksøkinger er det du har på gang nå? Nei, det blir 4, hvis ikke 5. saken jeg begynner på nå. Det gjør det, ja. Og det er på egne veiene, ikke på grunn av noen klienter da? Nei, de fleste er på grunnlag av klienter. Men altså, du sier at du er privat etterforsker, altså, hvordan ser hverdagen? Er det mye venting med spionasje og sånne ting, eller? Nei, ikke noe med spionasje. Jeg er ikke en spion, skjønner du. Nei. Jeg er spesial etterforsker, og min spesialitet er de internasjonale traktater, grunnloven, etc. I den sjangeren der. Ok. Men den saken med taxisjåføren som sparket deg, den er enda ikke ferdig oppgjort og... Nei, det er nylig det, så han skal få sin bekomst. Ok, men det er Hans Bauge. Ja. Hyggelig å snakke sammen. Lige med dem. Det er godt mulig at du tar ringer om ikke så lenge. Bare ring, du vet hvor du finner meg. Ja da.